Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak. Tak. Hey, good morning, Tabs. Hi, Leia. Stina! Nå tapper den lua i kald. Nei, jeg skulle bare ha det. Er det varm? Hvorfor har du på deg solhatten sånn, Lea? Nei, det min sko! Thank you.
All right. Nei, æss, hva er den da? Æss, faen. Skal du ikke ha brød i dette? Jeg synes det er flekk brød. The banana queen. Sikker på at du skal ha litt mer brød? Du kan ikke gå ned her, du har ikke på deg skål. Det er for faste. They don't like it. Celia. Oj. Den sitter fast. Nej. Och så är den typ. Oj. Oj, så är två stycken. Sister. Det är bara en fullt av sån skäll. Vill du klappa den? Nej, I'm afraid. Det är gott att spisa skillfallet. Så galen. Se. Kom an, og ta det. Oi. Hei. Kom. Den kan hoppe over her hvis den vil, vet du det? Vet du det, baby? Nei. Hæ? Didi. Didi. Ja, Didi.
kjønn. Og det?